verkligen. Jag vet inte vad jag ser. Hvordan er hentan leva? Det er virkelig sjovt. Hvordan er hentan leva? Campamento Berea. Og vi har haft masser... Reg? Ja, det har vi. Men også masser teachings. Ja. Teachings. Og så hver nat så har de så en quiz om hvad de har lært. Så det er virkelig sjovt. Hvad læser du? Ja. Jeg prøver at komme op på schedule igen. Jeg er lidt bagud, så. Gæt det dit mal? Min mål er at læse Bibelen i 1 år. Wow. Hvor gammel er du? Jeg er 10. Wow. Det er et ordentlig flott og godt mal, vil jeg si. Takk. Vi prøver det. Mega størst. Er det størst? To walk to the river or something like that. Something with water. Something with water. ¿Qué se llama en español? Arroyo. Arroyo. Nosotros Yes. vamos. No. Sí. Arroyo. Arroyo. ¿Sí pues? Sí pues, sí pues, sí pues. Eso es todo. Eso es todo. Quisiéramos cantar, entonar.
good? It's good. The one he's doing, that's yours without the spicy. That's spicy. That's good. De tu fuente beberé, él es mi canción, rey de mí. En tu silencio, sola que sonrisa sin mi nombre, que no me quiere me diste y sin mi amor, mi corazón, tu sombra me guardará, mi vida. Muy divertido. Él es mi canción. Bueno es Dios, Dios. Oh, bueno es Dios, Dios. Oh, bueno es Dios, Dios. Oh, bueno es Dios, Dios. Rey de mi corazón, tu viento me guiará, ser el ancla en tempestad. Ska du köpa lite gilla? Let's go. Är det stort nu? El fuego en mi ser, el eco de mi vivir, él es mi canción. Bueno es Dios, Dios. Oh, bueno es Dios, Dios. Oh, bueno es Dios, bueno es Dios, oh Dios, tú no me fallarás, nunca fallarás jamás. Tú no me fallarás, nunca fallarás. Jag ska leva vacker bara i dig har min själ sin ord. Bara i dig min Gud. Bara i dig har min själ sin ord. Bara i dig. Og er sånne ting som jeg lærte, og jeg husker ofte mer husker etter turen, mer jeg har lært, og jeg trykker det kommer ganske, jeg har en ting nå å ta for døgn, for vinter, og ting som jeg så her som vil tale til meg, som jeg vanlig kan dele det ikke frem etter, og det er en stor skikkning på å bruke det som øyeblaster til det verste som jeg gjør det, jeg vil Vakurleiki.fo, og Hetta og så framvegis, og jeg velger så at vi kunne bruke teknikker som er døylig til akkurat døylig vi ånder og være oppmuntra og oppmuntra ånder. Og sånn det som jeg finner fra nå til faktisk jeg finner til å gjøre til teknologi som til å bruke og gjøre og gjøre det. Så jeg tror vi oppmuntrer at vi skal lære når man møter syskene er som far, man er ikke ensam av det som man gjør, at det er tryggene som gjør at det samme som du gjør, bare i øren personen av hjemmen. Det er så stort sjørst, og det er så oppmuntret at jeg vet at det er akkurat strøyes akkurat samme barger som til hinne av hjemmen. Så har jeg rett i Mexico som er akkurat samme bakte som jeg. Jeg har lyst til underfolk at suttja at du kan bruke med alle sammen og at henge ut av tøyre aldri sted. Og det eneste som er viktig er at jeg er villig til at kjøpe meg iver til hans og eimergjønne som han kan bruke med. Og jeg lærte det som jeg bryr ved at det snur seg om herren og det snur seg om å gjøre han kjent han. Vi kommer kjenne herren, så vi kan gjøre han kjent han. Så vi er jo ved for å tale, ikke for å være, men vi er for å tale. Og det som jeg hadde underholdt vi over høymest er at jeg går heller at oppmuntra og sørge fri ødelen, og jeg hadde det bare så størst viktig om hans trofeste.
Alltså next spurningar. Du dalt ett vers? Nej, men jag har ett vers. Men jag har ett vers. Det ständer oj. Jag också med ett vers i Psalm 84:13. Gäng runt om Sion, bär runt om tär och tälje tornen i tog. Hitje är muren om tess, gäng jöknon borger tess. Så att de kan se henne komma vid att fra tog. Till hästen god, är god och själv i aldrig att det är på hans skola jag kommer det. Och det är ganska sådär vers. Att det vers mycket också för. Men det som alltid och avvars är les versen är hos tekniskt är det. Att god bier, dessa människorna, gänga runt om Sion. Och gäng runt, färre runt och tälje tornen i de vuxna detaljerna. Hitje är muren tess, gäng jöknon borger tess. Så vi kan se när det kommer vid att fra tog. Och jag också med det tutningen jag kommer att känna god och känna sådana år. Och lägga märke till när sådana stora signingar, ända detaljerna är fackligt. Så vi kommer vittna för en människa. Du kommer till oss för att jag vill få om hur så stora och goda god det är. Så det här tror jag är ett vers som man har varit så hade vi bara att säga tack för Hesaferð. Vi sitter här på spurningar om turen i Mexiko eller om några andra ting så är det FYLG. Som sagt, det som jag upplever för FYLG så bra att vi kommer att uppmuntra och vi är uppmuntra om det. Ja, så jag säger bara tack för Vika och vi ser oss att vi har kanske perspektiv. Bye! Good! Jag börjar. Con una pasión tan fuerte.